Velkommen til spillhjulet! La meg presentere rødt lag! Vi har også med oss blått lag! Kom igjen og spinne hjulet! Ja! Og rødt lag består av Ferdinand, Ida, Indian, Dennis og Jarle. Blått lag består av Julia, Mino, Preben, Dennis og Even! Underveis i spillet skal deltakerne trekke distraction-kort, noe som gjør det vanskeligere for motstandere å spille. Disse utføres av SPILLGENERALEN! Er det blå laget klare? Har du noe nytt å si? Egentlig ikke noe nytt å si. Det er bra, men han ser veldig klar ut for det. Hvordan føler du det, Preben? Er du klar? Hvordan føler du det? Han har stått opp på riktig siden av senga, i hvert fall. Er rødt klar? Klare? Er du klar? Er du sikker? Har du trimmet barten nok til dagens spill? Nei. Er du sikker? Har du klar? Ja. Er du sikker? Nei. Du må være klar. Ja, ja. Kom igjen da. Få liv i deg! Kom igjen, ja! Er du klar? Har du pumpet nok konsoler for dagens utfordring? Ja, jeg er klar til å la en av våre blå laget begynne å gråte. Det er veldig bra. Jeg tror det sikkert blir Preben, men vi ser på det etterpå. Er dere klare? Ja! Wow! NHL! Hvem av dere skal spille NHL-16? Gi meg et offer. Ja, hvilken taktikk har du i dag? Han skal bare kikke på ham, tenker jeg. Da går vi inn til blålaget! Hvem av dere? Jeg! Du, hva skal du gjøre mot han? Nå har dere vunnet! Ja, ok, ja, veldig bra, veldig bra. Energi! Ja! Ja, da er det rødt lag som skal ta distraksjonskortet. Er det deg? Kan jeg ta to? Du kan ta to, men du må velge ingen av de. Jeg kunne tenkt meg en kombo, eller? Vi tar den her. Tar den. Vann! Det lekker fra taket. Ja, la oss håpe at det ikke vann blir til is, da. Du sitter her som en tømmerstokk, og nå skal vi bevare regnskogen. Kom igjen, Julia! Gå inn, Lena! Hold på bøkken! Hold på bøkken! En til, eller? Kjempebra gjort. Da er det blått lag sin tur. Blått lag, er dere klare for deres publikasjonskort? Du har ikke kort, Alisa. Nei. Generalen er lei av at du aldri rydder rommet, så nå tar hun tak. Han tak. Da blir det vasking. Det blir bra. Det trenger du også. Hva? Bra! Det vaskes. Oi. Så du har lyst til å få litt sånn nærkontakt? Ja, det blir bra. Det har jeg lyst til å se. Åh, det er så...
Det er så feil! Tusen takk for at du så på. Husk å abonner og kommenter. Ha det bra!